Hva en god omsøkning? Tansporen ikke får i jævnan, i HR-lærer til SEV, og jeg leser reilige nekvar omsøkner og velger ut sammen ved setene bølgen. Det første jeg vil si at ta til å skrive en omsøkning, så les starvsløsningene vel og flere fer, og let så lukke som tankene arbeider sin til fyrt det her til hoksa-syndrom. Hva har vi i kjøttene som sværer vel til å hente venkene søknes for rett? Hva har vi faglig forleggene, personlige egenleggene, vidkommende røntgen eller øren som måtte være vidkommende for just dette starvet? Og så det noe vi koke alt dette sammen og få det som en båt av målet festet blæ. Jeg pleier å si allei, en av søye, pluss minus noen regler. Det skal ikke være noe langt enn det. Det noe vi at hvis man så setter en sted kan lese 20 eller 30 omsøkninger kanskje som og føren, så det området at det nok så skørsp og nok så grei mynd man for en person da man har lyst i omsøkene. Viktigt at det en jævlig og autentisk mynd av deg. Hvis du føler at du har linde til å bli alt for underbrottelig, så få omkring som du kjenner vel over alle da. Lukka som at jøkningen er vel vitt deg. Så du får skrive en mynd av deg selv her som du har gått og smaket munnen og vitamin åringen som blir brukt deg. Eisen i området at du tror at det er rette mottakere. Nek folk har en skabelon som de bruker atter og atter, og det er alt i fineste orden. Jeg har en god inngang, eller jeg har en god enda av omsøkende til meg. Sjålen skal det ha til vi, men trykker er alltid at det er den rette mottaker som stender av omsøkende. Det er sin åhøpt at det er navnet en øren arbeidsgiver av tog som du sender til hese fyrtøkene. Det seneste jeg vil si trykker er at omsøkende kommer inn og er en eftermarsk. Det hender ofte til, aller oftast, at kommer omsøkningen inn etter eftermarsk, så vil de solgt fra, og det er åhøp. Så, fyrregget det vel, gjør det og meg, røyne og koka det nye av både målet, gjør en jævlig autentisk mynd av deg, for omkring du kjenner vel, du er alle da, hjelper deg med nøkene av som vi skift noen, så det er malporen eisen i leie, og få omsøkningen til togene. Aller best igjen.